Sendingen presenteres av Smøla Trelastlager. Først og fremst Skoda og Volvo, for å vise frem det til folket på Smøla, som vi er interessert av å få salgt bil til og kjøpe dem, ikke så frem mulighet til å kjøpe senere. De bilene vi har med vil dekke de fleste behov, alt fra småbarnsfamilier til familier som er ferdige med barn, folk som ønsker å ha bil til hytta si, eller har mange turer til utlandet, så her vil vi ha med det som folk ønsker å se. Først og fremst har de lagt opp en mening i forkant om hva de ønsker, og det er også oppgave som ikke bare bilseller, men også være konsulenter til hver enkelt og vise den bilen som kunden spør etter når det gjelder utstyr, fargevalg, sikkerhet og så videre, så er det stort sett det viktigste poengene for folk. Og så har vi jo da med er det om plass til to barnesetter, tre barnesetter, har vi lavt lys og forbruk, gjerne automatgir i dag har vi selvt mer av, og så videre. Kom av og se av bilen her, og enda flere biler på bilmesse og på Smøla i juli. Snakkes der! I'm going to go to the hospital.